Ordfører Astrid Hilde, dere har tatt affære med hensyn til den innstillingen som kom fra fylkesutdanningssjefen, og da gjorde det fort. Kan du fortelle litt hva dere gjør? Ja, altså nå har vi jo suttet og diskutert romplansløsning med folk fra fylkeskommunen, og vi ble litt overrasket over at de tar en omkamp på eksistensen av innholdet i Søgne videregående når vi har diskutert dette såpass nøye med de før. Men når vi ble klar over dette, så tok vi det først og fremst opp med våre fylkespolitikere i Arbeiderpartiet. Så jeg har drøftet dette med Randi Øverland, og vi har hatt opp i Vest-Agder fylkestyre. Og vår gruppe kommer til å behandle dette på mandag, men vi har foreslått fra fylkestyrets side at de skal opprettholde utdannelsen slik den er i dag. Men du kaller det rett og slett en omkamp om Søgne videregående skole? Ja, det er helt umulig å ikke oppfatte det som det. Her har det jo vært et enstemmig fylkesting tidligere som sier at dette skal vi stå på. Og vi mener at landbrukslinja, eller den naturbruken som er her, den må heller utvides og støttes. Mm. Og i vårt forslag til plusshus så ligger det jo blant annet inn at man faktisk skal lage strøm av metangassen fra fjøs og faktisk styrke dette her, i tillegg til disse her hagebruksutdanningene som nå er foreslått inn. Det er et tillegg, det er ikke i stedet for. Så vårt mål har hele tiden vært å styrke landbruk og landbruksnæring, og også disse fagene som utdanner nye bønder og ny primærnæring i Søgne. Vi er jo primært en landbruksbygd, og det er jo godlukta i Søgne om våren, det er jo gjødsel på jordene, og det er på en måte en stor del av den vi er. Så vi ønsker jo å bevare dette tilbudet for våre ungdommer. Det er en del av hvem vi er, vi som er fra bygda. Hvem har du diskutert denne saken med utover dine egne partifeller? Jeg har tatt noen telefoner. Blant annet så har jeg ringt og spurt Kristiansands ordfører om hans syn på saken. Så jeg regner med at de kommer til å uttale seg i forhold til det de tidligere har stått ved. Klarer vi å berge dette? Ja, det håper jeg. Dette her ser ut som det er administrasjonens verk. Jeg tror ikke det er politisk flertall for det de foreslår. Men sikker er en jo aldri. Ja. Takk skal du ha. Steffen Aamodt, du kommer for et langt gruppemøte blant fylkestingsrepresentantene nå søndag. Dere har blant annet diskutert innholdet i Søgne videregående skole. Hva er det kommet ut av det møtet i kveld? Det har kommet ut en fornuftig diskusjon. Vi går jo da inn for å åpne for å videreføre opplæringen i tradisjonelt landbruk på Søgnetunet, i tillegg til den fylkesrådsmannen innstilling som står. I tillegg så går vi jo inn for å vurdere og oppgradere praksislokalene som er hen på Søgnetunet, sånn som de ligger i dag. Så det vil si at dere kommer med et forslag til tillegg til det som fylkesutdanningssjefen nå har kommet med? Ja, vi kommer med et forslag som er i tillegg til det som står der i dag. Ja. Har du diskutert dette med noen andre partier, eller har du ikke fått tid til det? Nei, jeg har ikke fått tid til det. Jeg kom for det. Jeg gikk fra møte for 5 minutter siden. Nei, ikke sant? Men var det enstemmighet i gruppa for dette da? Ja, det var. Vi hadde jo egentlig en god diskusjon frem og tilbake på dette. Det er jo et problem der henne at de sliter litt med rekruttering og andre ting. Derfor er det jo ting som må opp til vurdering, og utdanningssjefen er ikke noe dummere enn han, så det, når han har skrevet det han har gjort, så regner vi med at han har et poeng han også. Ja, men grunnen til dårlig rekruttering er jo kanskje tilstand til skolen der borte. Det er jo ikke akkurat noe nytt og moderne bygg vi har der borte på Søgnetunet. Nei, det er jo absolutt det. Det ser jo vi også. Det er jo derfor vi går inn for å vurdere og oppgradere byggene henne, men vi må jo selvfølgelig se hvor kostnadene er, og når de ligger på bordet så kan vi jo ta mer endelig stilling til det da.